So now everything you say or do will be used against you in the courtroom. Nå. Flau? Ja, jeg ble litt flau. Det er som en nybegynner her. Ja, kan ikke du ta intro da? Her Nelly. At måler og så. Jeg må ta ned rødhet med denne videoen her, skjønner jeg. Hallo? Hallo? Måler og sånn da. Mm. Ok, whatever. Hei, dette her Tor Olav. Hei. Han har jeg kjent i snart 10 år. Tor Olav, han bor sammen med en som heter Ingrid. De har vært da fosterforeldre for meg i ganske mange år, men ikke nå lenger. Men jeg refererer til både Tor Olav og Ingrid som fosterforeldre, for det er mye enklere å si enn at ja, de har pleid å bo hos før som var fosterforeldrene mine. Med tanke på at jeg har vært veldig åpen på YouTube om at jeg har bodd i fosterhjem og vært i barnevernet og så videre, så er det mange som har kommet og spurt om masse forskjellige greier. Pluss at jeg har i lang tid ville hatt en autoritær voksenrolle i livet i en video! Autoritær? Nei, men jo, jeg har hatt litt ansvar for det. Ja, det har jeg. Og Tor Olav snakker noe som kalles halling, så jeg tekster her. Så jeg har bedt dere om å stille spørsmål, og det har dere gjort. Det er det veldig mange som har lurt på. Mm. Hvordan jeg var da jeg flyttet inn, var jeg vanskelig å forstå på. Det var en som lurte på om dere var redde for at jeg skulle rane en bank. Trodde dere at jeg var skikkelig sånn gæren? Trodde du jeg var gæren? Nei, jeg trodde ikke du var gæren. Ok, det er bra. Men hvordan var jeg da jeg flyttet inn? Du var ganske mye yngre enn du er nå. Ja, det... Så ting, du var ganske nervøs når du kom. Ja. Og det er jo de fleste, når de kommer og plutselig skal bo med noen du ikke kjenner. Og vi har jo opplevd det før. Jeg kan jo si det at jeg og Ingunn har vært fosterhjem og familiehjem noen ganger før du kom til hus. Mm. Så dere var jo vant til å ha barn i ja. Hus da. Når du får en ny ungdom, sånn som du, inn i hus, så vet vi jo da at du kommer og kjenner ingenting. Vi er jo kjent her. Vi er i vårt trygge miljø. Og det er klart, det er tøft. Ja. Vi så at du var litt stresset og nervøs og sånt på det. Mm. Og så må man bare begynne sånn smått å bli kjent da. Ja. Men synes du jeg var vanskelig å bli kjent med? Du var ikke så vanskelig å bli kjent med. Men vi hadde jo litt sånn... Litt som vi ønsket å hjelpe deg med. Hjelpe deg med, her er det noen bokmål. Og der var kanskje ikke du den som var enklest å nå inn til, fordi at du hadde veldig mye behov for å sove mye og være en del for deg selv. Og... Still do! Jeg synes jo at vi fikk et tillitsforhold ganske fort. Ja, det synes jeg også. Det gikk ikke sånn kjempelenge før du stolte på at vi ville ditt beste. Men jeg husker jo også det på vennene mine rundt meg også, som sa det at det hadde gått kanskje et halvt år eller noe, da jeg hadde blitt så ordentlig. Ja. Jeg hadde liksom lært meg bordskikk, og jeg hadde altså, det var jo sånne ting som... Ja, så du har lært meg litt da. Ja. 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 Som man lærer da man er 10 år, liksom. Sånn er verre å lære når du er eldre. Det, ja, man lærer at sånn man skal oppføre seg, liksom. Ja, liksom bare det, sånne enkle ting som mange lærer når det er 5. Mm. Og så skal du plutselig lære det når du er 15. Du har jo gjort dine egne rutiner, og du har gjort ting på din måte i veldig lang tid. Og det å bryte sånne mønster som du har hatt lenge er veldig vanskelig å bryte. Og det betyr at sånne som meg og Ingunn må være ganske tålmodige med at endring tar litt tid. Det må man bare gi deg slack på da. Ja, og jeg føler at mye av det tok ganske kort tid før jeg fikk inn et system, mens andre ting tok veldig lang tid, var fremdeles ikke gått over enda. Hvorfor ble Tor Olav fosterfar for deg? Det var jo kanskje ingen andre som ville. Oh, wow! Bilde og liten journal, hvem vil ha? Ingen reklam, ikke jeg. Ja, ja, jeg skal ta. Ingunn, samboeren min, jobbet i barnevernet, og vi har vært fosterhjem før. Og så kom spørsmålet fra en annen barnevernstjeneste om jeg kunne tenke oss en plassering. Litt sånn tilfellighet til dere. Vi har alltid hatt ungdom. Så det var vel sånn, det passet. Og du trengte en plass å være. Og så, ble det sånn. Ble det, sånn. Ja. Det er også mange som lurer på hvordan det var å flytte fra moren min. Og tingen var at jeg var ganske ung. Mm. Så selvfølgelig, det var jo sårt for meg, men... Ja, for du flyttet ikke fra moren din og hit. Nei, det gjorde jeg ikke. Først så flyttet jeg til noen andre, og så fungerte ikke det der. Og jeg bodde der i et år, før jeg da flyttet hit. Men det å først flytte fra mamma, jeg tror ikke helt jeg så verdien i å bo hjemme hos mamma. Fordi at
det første stedet jeg ble plassert hos hadde stort hus og stor familie og masse biler og et helt annet liv enn hva jeg var vant til. Så det var det jeg tenkte. Jeg tenkte kun meg og dette her ble kjempegøy. Etter hvert så begynte jeg å savne mamma selvfølgelig. Og det har jo alltid vært tungt at, å innse at jeg ikke kan eller kunne ha bodd hos mamma. Men jeg tror for det beste både for mamma og for meg at det er bra at det ble sånn, og at vi heller da kan omgås når vi begge føler for det. Ja, og mamma er veldig glad for at jeg bor her, herregud. Det er jo hver gang jeg er hos mamma, så er det noe helsig, nå tror du om sitt tusen takk. Det er hyggelig, da. Hvilket forhold har du til fosterforeldrene dine i dag, og hvor ofte er du med dem? Ganske bra, altså. Vi har jo ikke noe ansvar lenger, sånn formelt, men... Nei. Men jeg vil jo alltid... Jeg ønsker å ha kontakt med. Ja, og jeg vil jo alltid se på Ingen og Trone som to trygge rammer i livet mitt, da. Og jeg feirer jo fremdeles jul her, og drar på besøk hit, og... Og hvis jeg er i Oslo, så møtes vi, og sånn. Møtes vi på en kaffe eller noe sånt. Ja. Jeg er ikke så ofte på Gol, da, men jeg tenker at jeg har lyst til å kanskje begynne å gjøre det litt oftere. Ja. Og dere synes det er bare hyggelig med meg i hus, ikke sant? Det er så trivelig. Ifra lunsjtid, i hvert fall. Når du står opp. Ja, når jeg står opp, ja. Jeg er ikke så tidlig oppe. Det er en del som lurer på hvorfor jeg måtte flytte i fosterhjem. Og det var rett og slett fordi mamma var for dårlig til å ta vare på meg. Man skal være ganske oppgående for å ha et ansvar for et annet liv, da. Og for dere som kanskje ikke har fulgt meg så lenge, så har jeg aldri bodd med mamma og pappa sammen. Jeg var etterpå nesten. Den skulle vært en flekk på lakene. Veldig trist. Så jeg har jo vokst opp med mamma, eller en alenemor, da. Som også sleit psykisk. Hvordan er det på en spil? Det er ganske bra, synes jeg. Jeg tenkte jeg skulle spørre liksom, hvordan du synes det har vært å ha det som sånn oppfølging etterpå. Fordi at du kunne jo valgt å liksom si når du var 18 at nå skal jeg klare meg selv. Ja, du bodde vel litt her, eller du hadde et rom her litt senere etter du var 18 også. Ja. Og så har man hatt oppfølging til du var 23. Ja. Synes du det har vært ok? Jeg synes du har valgt deg selv? Ja, jeg synes det har vært veldig ok, fordi altså, jeg har alltid følt meg mye yngre enn hva jeg egentlig er, fordi jeg tror at jeg ble veldig fort voksen da jeg bodde hjemme hos mamma, og jeg tok mye ansvar ved å gå på butikken og rydde og vaske i huset, og det er sånn at jeg føler at jeg må få igjen litt den barndommen så lenge jeg kan, da. Jeg tror også at det har vært bare veldig betryggende å bare vite at jeg har noen. Jeg brukte jo ikke dere så veldig mye sånn. Nei, det gjorde du ikke. Men bare det å ha en viss trygghet, for du kan være i barnevernet til du er 23, hvis barnevernet ser at du har behov for det, da. Og så er det jo litt sånn, hvis jeg skal tenke på meg selv, da. Jeg følte liksom ikke at jeg ikke trengte litt råd og støtte etter vaten selv. Selv om jeg har vokst opp i en trygg familie og alt, har liksom, jeg har fått det jeg trengte. Mm. Men jeg er veldig glad for å ha mamma og pappa ringe til etter vaten da. Ikke sant. Så det at du har oppfølging etter vaten, tenker jeg at det, for veldig mange ungdom så er det normalt å trenge noen å spørre litt og støtte seg på. Ja, og jeg tenker sånn jeg er nå, altså 18 år, det er jo 7 år siden jeg var 18 år. Ja. Tenk, å herregud, og jeg er glad jeg har det enda liksom, som jeg kan bare støtte meg på liksom. Altså jeg ser jo på deg ungen som bonusforeldre. Ja. Du støtter deg jo på dine foreldre du også til, hvis det er, altså det er jo alltid digg å ha noen. Og jeg har til og med grå i skjegget. Her er den som skriver at hun nettopp har fått en fostersøster, og hun vet ikke hva hun skal gjøre for å komme overens med henne nå. Som jeg sa i sted, jeg og Ingunn vet at når en ungdom kommer inn i et nytt hus, så er du helt ny. Hovedansvaret ligger på oss voksne, for å liksom legge til rette for at man kan få tillit da. De voksne i familien har også et ansvar for at deres barn og det nye fosterbarnet også får en mulighet til å få tillit til hverandre. Voksne i et fosterhjem må ta litt ansvar i det. Mm. Men du som fosterbarn må tenke at her er det en unge som ikke kjenner det, som trenger litt tid. Gi det litt tid, og så tenker jeg at mennesker kommer overens med tiden etter hvert uansett. Og barn er litt rebelsk når hun først flyttet inn. Rebelsk? Nei. Du var ikke veldig rebelsk. Nei. Nei, men det var som jeg sa i sted, noen mønstre verre å bryte. Diskuterte kanskje litt mer på enkelte ting. Men følte du at jeg var sånn kranglete person? Nei. Nei? Jeg husker jo da jeg bodde hos mamma, så hvis jeg ikke fikk viljen min, så kastet jeg tallerkener i gulvet og gaffler og... Det har du ikke gjort her. Nei. Hva liker du best med fosterfaren din? Nå er jeg spent. Det er en veldig stor forskjell fra da og nå. Ja, forholdet da og nå, ja. Ja, fordi... Det tror jeg også. Nå så er det mer sånn køddete, men alvorlig på en måte. Men jeg har jo alltid sett på deg som en sånn tullete person.
en sånn, men det føler jeg på en måte at alle, altså det er alle fedre og onkler sin jobb, og det er å være den der tullete og sånn og sånn, men at du alltid har hatt en enorm omsorg da. For eksempel da, når jeg fikk kyssesyken på Danvik, og jeg hadde flyttet ut herfra, og du kommer helt fra Gol og til sykehuset i Drammen, fordi at jeg ikke visste hva jeg skulle gjøre, og liksom sånne ting da. Du har gjort mye sånne ting som har fått meg til å få sånn veldig trygghet da. Men nå i ettertid, er det ikke sant? Nei, nei, men du hadde kanskje mer forhold til Ingunn enn meg, ja. Når du bodde her. Ja, og det er jo fordi at jeg har vokst opp uten en far, og jeg er ikke vant til å prate med voksne mannfolk da. Så jeg gikk mye til Ingunn, fordi at hun var den rolige, lune, omsorgsfulle dama. Men det var jo alltid sånn, da vi var ute og hvis vi kjørte bil, eller hvis vi skulle opp på fjellet eller noe sånt, så var jo du alltid den morsomme, som jeg synes gjorde mye sånn sprøve ting, og jeg visste at jeg alltid hadde det gøy da, da vi gjorde forskjellige ting og sånn. Men det er jo grunn til at jeg fremdeles drar hit, liksom. Ja. Ja, hva mer liker jeg med deg? Det er greit, da. Jeg har dyre julegaver. Ja, hvordan har det vært å være fosterbarnet min, da? Kan jeg få litt? Ja. Har det vært bra? Det har vært en enkel jobb. Nei. Nei. Det har vært spennende. Når jeg ser tilbake på det, så er det veldig spennende fordi at man har fulgt det inn i voksenlivet. Ser du på meg som en voksen? Som en ansvarsfull voksen? Helt ærlig? I hvert fall voksen, da. Ja. jo, jeg gjør det. Altså, jeg ser at du har utviklet deg noe voldsomt. Ja. Så du flyttet ut herifra. Første gangen. Eller siste gangen. Ja, jeg har jo flyttet inn og ut ganske mange ganger. Nå har vi fått fulgt det i nesten 10 år, da. Og det å se det fra den litt usikre 15-åringen som hadde litt utfordringer med skole, hadde litt utfordringer med fritida, egentlig. Du kjemper litt, det gjør du nå også. Alle har sin kamp, liksom. Ja. Men det å se hvordan du har utviklet det til den du er nå, da, det synes jeg har vært spennende. Ja, føler jeg for sånn skikkelig selvtillit på stedet her. Det var ikke meningen. Til Tor Olav, når Nelly flyttet inn, følte dere hun var en del av familien, eller tok det lang tid? Føler du jeg har vært en del av familien, i det hele tatt? Det føler jeg. Ja, det føler jeg. Du gjør ikke det fra dag 1, og når du kom til oss, så var jo, vi hadde jo ikke noen unger selv. Nei. Så det var jo to, og så kom du, og så var det oss tre etter hvert. Etter litt tid, når han liksom har blitt kjent litt, og fra første dag så har jeg jo med et ansvar for det. Mm. Så liksom ansvarsfølelsen, den har vi jo fra første dag. Så kommer jo den der å bli kjent med hverandre, og bli glad i hverandre, og føle at du hører til her. Og det tror jeg du har fikk ganske fort. Ja, jeg tenker jo at det var jo, altså jeg har jo alltid vært en person som liker å sitte mye for meg selv og inne på rommet, og jeg var jo veldig mye inne på rommet. Ja, altså for det med liksom balanse, skal vi liksom presse det til å komme ut og være litt... Huleboer. Ja, men det... Mat! Ja, men jo, vi lokket med mat. Da. Og jeg fikk jo alltid meldinger sånn, ja, men nå skal vi se film og spise knekkebrød og drikke te. Kom, kom! Og da kom jeg etter, det var veldig hyggelig. Men jeg også selv føler at det gikk relativt kjapt, for min egen del hvertfall. Det ble jo fort husvarm, og det føler jeg jo at jeg er enda egentlig. Ja, hvordan var det første døgnet? Jeg husker veldig godt at siden ikke jeg kunne bo i det andre fosterhjemmet mer, så måtte jeg da bo med min eks i Oslo i den sommeren. Stemmer det? Ja. Du kom hit. Jeg kom rett fra Drøbak, der han bodde, og vi hadde vært i utlandet. Så husker jeg at hun, kontaktpersonen jeg hadde her, Camilla, het hun i barnevernet, hun kjørte meg hit. Og jeg husker at vi stoppet litt på veien opp hit og sånt, for jeg var litt sånn, Og så kjører vi ut på plassen her, og så åpner dere døra, og det første jeg ser er Ingunn med sånn stort smil, og jeg bare, åh, hun var så søt! Og sånn og sånn. Og så kom jeg ut. Og så bare, og så husker jeg at jeg satt i sofaen, og turte nesten ikke si noen ting. Jeg ble veldig skremt, fordi Camilla, hun måtte dra med en gang. Hun kunne ikke sitte i sofaen litt og prate en gang, hun måtte dra med en gang. Og det husker jeg så godt, da jeg fikk sagt ha til henne. Så... Da følte du deg ganske liten. Da følte jeg meg ganske liten. For jeg visste jo ingenting om dere heller. Nei. Jeg visste ingenting. Jeg visste at Ingunn jobbet i barnevernet. Det var det jeg visste. Ja. Og da kjente jeg, ok, men da er det i hvert fall en bra familie. Det er ingen som
slår liksom. Jeg kunne ha slått litt da. Ja, det kunne jeg. Jeg er glad jeg har gjort det. Jeg husker faktisk ikke så veldig mye fra den dagen. Jeg husker at jeg digget huset veldig mye. Det synes jeg var veldig fint. Stor plass og store vinduer, og det var liksom wow. Og så hadde jeg to rom jeg kunne velge mellom, eller et eller annet sånt. Nå husker jeg at jeg var veldig fornøyd med rommet da. Jeg fikk jo etter hvert det store. Da levde jeg bra. Men jeg er jo det siste fosterbarnet dere har hatt. Ja. Er det fordi at... Orka rett og slett ikke mer. Det var du også aldri mer. Nå, så krevende var jeg vel ikke. Jeg var fosterhjem første gang jeg var 25 år gammel. Tenk på det da. Jeg er 25 år. Kunne dere sett for dere at jeg hadde hatt fosterhjem? Kan du twerke? Hva? Det skal du ikke ha for slippe. Jeg vil bli fostermor en gang. Den tiden jeg skal tenke på barn, noen tips. Da må man vel ha en koll på livet da. Men jeg tenker vel at det er en god start at du ønsker å bli fosterforelder. Altså du har lyst til å gjøre noe for noen andre. Jeg føler ikke at det er nok for å bli det. Nå må du jo ha noen kurs og bli godkjent og alt sånt. Du må i hvert fall være klar over at det er ikke noe sånn, hver dag er ikke det en takknemlig jobb. Det er ikke alltid du som fosterfar eller fostermor føler at fosterbarnet ditt nødvendigvis er så takknemlig for det du gjør. Og det må du leve med. Var det hint eller? Ja. Nei, det er et maraton. Men uansett, det kommer til å være mange dager der du føler at dette er en utvaknemmelig jobb, men du har bestemt det for det, og skal være den trygge omsorgen det barnet trenger, uansett. Og sånn tror jeg man egentlig kan føle det med sitt eget barn også, kanskje? Ja, klart du kan det. At man føler at... ting går trått av og til, og det blir ikke sånn som du hadde tenkt, og du er sliten selv, og masse greier, men det må du bare stå i. Hvordan reagerte folk rundt deg når de fikk vite at du skulle flytte slash bo i fosterhjem? Jeg husker enkelte av venninne mine ble litt sånn irritert, fordi at de tenkte sånn, eller de sa sånn, herregud, du kan ikke gjøre det mot mora di. Mora di kommer til å bli så lei seg, lalala. Jeg hadde til og med en i familien, vil ikke nevne hvem, som også sa det at, herregud, mora di kommer til å bli så mye mer syk, og lalala, at du kan gjøre dette mot henne, og lalala. Jeg husker jo at det var jo veldig vondt å høre sånn, men at jeg, vet ikke, jeg følte meg såpass voksen da jeg var, 15 år. Tenkte jeg at jeg måtte gjøre det for mitt eget beste. Det var kanskje litt sånn fordi at jeg selv valgte det første gangen, men jeg tror at hvis jeg hadde takket nei, så hadde barnevernet uansett gripet inn. Var det sånn at du hadde vært i noe sånn, avlastning eller besøkshjem eller noe helgebesøk og sånn i andre familier først? Ja, det var det. Jeg hadde vært hos to eller tre familier hvor jeg pleide å være sånn annen hver helg eller en gang i måneden eller noe sånt da. Ja, og det var litt før at du skulle få litt annet og... Ja, avlastningshjem var jo jeg fra jeg var ganske ung, kanskje 8 år eller noe sånt nå. Og jeg visste jo ikke helt hva det betydde, men jeg koste meg. Jeg dro til et annet sted hvor de hadde litt andre ting enn hva jeg hadde hjemme og sånn og sånn. For du tenkte egentlig ikke så mye at det handlet om barnevernet? Nei. Men det var deg som hadde satt i gang det? Ja, så jeg har vel ikke direkte hatt noen som har sagt, bortsett fra hun en i familien min da, som har sagt at det har vært en dårlig idé. Jeg skal hente meg en kaffe på det. Men du, er det ikke en til cola jeg kjører sammen med? Nei, men jeg tenker at vi avslutter der. Det blir sikkert en veldig tung video å ta til seg for mange. Føler du at det har gått bra? Jeg synes dette har vært tungt. Hvordan har din første debut on YouTube been good? Men nå sitter jeg jo bare her med det da. Ja. Ja, men det er jo det, ikke sant? Så nei, det vet jeg ikke. Men for så da. Ja. Jeg tror det har gått bra. Ok. Det blir opp til meg å se når jeg skal redigere. Neida. Neida, men jeg... Nei, men det... Takk for at du vil være med. Det... Jeg håper jeg har gitt noe... Det har du. Et slags inntrykk. Det er jo grunnen til at jeg vil ha deg med. Og det er jo fordi at vi har jo så masse sånne dype samtaler når vi kjører rundt i sentrum og liksom sånne ting. Og det vil jeg ha out there. Jeg håper at jeg får lov til å feire jul her i år. Det har jeg vel egentlig sagt ja til. Ja. Yes, ok. Men det var i hvert fall videoen. Jeg håper at dere likte den. Og bare skriv i kommentarfeltet om det er noe dere lurer på. Skal prøve å svare så godt jeg kan. Håper dere har... Oppsnittalderen på videoen. Får jeg litt eldre serie nå, eller? Men da sier vi takk til Tor Olav, som noen kan til deg. Tenk om det er 100 000 som ser hjemme, da. Bare 100 000. Bare? Ok, men ha en fortsatt fin dag. Du og Julie sa det. Ja, ok. Ha det. Skal vi si ha det? Ha det.